Nu är det lika för vi fär ut till Neiden. Klockan är kvart på 0538. Ja, ja. Mhm. Det står här sant. Men klockan är kvart på 9. Klockan 9 fär vi. Och vem det är som inte är vaken. Ska vi igen Kroger en chans till att svara på det. Benjamin. Correct. Ringte han 1000 ganger, han ikke klar. Han ikke våken, han tar ikke telefon. Men det er hvordan det her går. Fri rett til helvete. Nei, faen. Du sa på bilen før. Ja, fast. Hvorfor svarer du ikke på telefon? Bak deg. Ja. Jeg tar og sjekker hvor mange ubesvarte avnått du har, så klarer du ikke å få litt. Har du en bilen? Se, ikke rør. Ikke touch mobilen, se at den er. Se at den er bilen. Det er ikke det. Ok. Ta den fra min beste side. Alt er din beste side. Yes! It's early in the morning. Kan du ta i det rollen? Look at her. Look at this bad boy, motherfuckers. Se her. Homoskjorta. Og liksom true jakka. Du skal ha dongerijakka med masse patches. Det er det som er true. Alja, funker her. Base. Weird distance low. Render distance low. frames per second 18. Bandwidth location is low now. This is how the story goes. Du bare, du, før var du barsk. Før var du barsk og fin. Du er bare sånn her playboy på folk. Ja, ser du hvor handsome han er blitt? Han ser ut som han er 12 år igjen. Nei, han er 12 år. Nei, jeg lukter mentol her. Ja, gi meg den som har. Du. Hvem som hadde, sa han? Er mentol. Ja, gi meg den. Tor da! Du kjøpte! All over my face! Jeg skal det på bilen min! Der er ungene dine! Ja vel, ja! Du er satt med, du er i Neiden. Karo sitter der. Neiden filen enda. Hvem er det som ikke har råd til batteri? Det er jo det som kjøper til han. Kim Daniel! Jeg har tegnet, men da er det. Man er ikke i Finland uten å ha hennes alkohol. Dessverre kan Adrian gammel nok til å drikke, så vi kan ikke drikke før vi kommer hjem, I guess. Vi er satt i Neiden. Hvor er reinkjøttet, gutta? Reinkjøttet? Reinkjøttet? Ute i bøyen. Vente på deg. Se hvor tegn du er. Yes. Se hvor fin du er. Nei. Jeg har vært i utsteiket. Se hvor fin du er. Hvor er vi? Ja, nå er vi faktisk i studiet Neiden. Omsider kom de hit. Etter, mye tull. Ja. Mye tull og stygge hunder. Må du slutte her nå? Du. Kjære kjøl. Har dere noen sett noe så handsome som er... Handsome? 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 Yes, I'm handsome. What you doing, bitch? That's what you always do.
Men det tar. Här tar han gissa. Ma, se där kniven. Du tror jag får nog titta på ballarna. Ja, men gjør det etter at jeg var med vasen i så fall. Ok. Velkommen til Neiden Studio. Neiden Studio, det jo Neiden Sauna der oppe. Sa det var det. Let me show you around this place. Det her det vi holder på. Her har vi fire ukjente grønner. Åh, jeg har skjønner seg bra. Hva er det her? Jeg sover nå. Sover du? Hva faen, det kjøleskap? Det så jævla bra å ha kjøleskap på. Hva skal jeg ha det her rommet her? Så! Kom til The Magic Room. Å, helvete! Å, lyset skulle kjøpt på, du kommer inn, ja. Jeg har egentlig kjent det boksen her, men det går da. Her er det bare. Se, to vasker til og med. Sånn, de her vaskene er jo fett bra. Se hvor kul det var. Jeg synes det var jævla stilig. Jeg har aldri sett så det er vanskelig å gjøre. Nei. Jeg har faktisk ikke heller. Så. La oss returnere ut til kammeret. Jeg visste ikke hva jeg skulle kalle det. Ok. Tut. Jeg tror det her er the master bedroom. Her er master bedroom. Ja, da. Cheek me, 2 sekunder. Det holder. Det lå en annen kjæring der, så. Her er det et hotell. Ingen kjøleskap her, for å si sånn. Det er faen med et hotell. Ja, her skal vi bo til i morgen. Se der, der er The Unchained Wagon. Skal vi bare skrive det på? Nå filmer vi det her igjen. Nå filmer vi to da. Nå filmer det, du har blitt filmet. Jeg tror de har noe på GD her, to. Du har stygg som skitt. Hvem må du forvente at... Unnskyld, vi skitter det skitt. Det snakker vi ikke om. Ha det. Klokka er 10 over på natta. Vi jobber med seng nummer 2.